Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Guess what? I'm not a robot. I'm a robot. Du synger sånn skikkelig ut. Ja, velkommen Are Odin. Takk for det. Ja, det er du som er Odin. Ja. Og jeg er forbeholdt retten til å være Are. Ok. Mens Tore, du er han pianisten. Krøllete pianisten. Ja, som var med innimellom. Ja. Neida, det er ikke Are Odin du hører på, det er radioresepsjonen. Hva er Are Odin egentlig? For de som ikke har fått det med seg, det er mange år siden de gikk. Ja, det er mange år siden de gikk. Det var programmet vi tok over etter. For da 6 år siden har det blitt nå. Det har blitt så fint. Ja, absolutt. Fortsatt bitter etter den, altså etter at vi på en måte ikke nådde de samme høydene som det Odin og Are gjorde, som jeg liker å kalle. Hva mener du at ikke vi har nådd de samme høydene som Odin og Are? Jeg føler at de hadde på en måte enda større suksess, reiste rundt og sang sangene sine klapp-klapp. Ja, og reist rundt og sunget sang har vi også. Vi har ikke reist rundt, vi var jo midt i byen, vi var jo her vi bor. Faktisk så reiste vi rundt en gang og sang sanger, og det gjorde vi Extreme. Sang vi. Det er ingen konkurranse mellom Are Odin og radioresepsjonen, for Are Odin går ikke lenger, radioresepsjonen går. Så sånn er det. Altså, det går parallelt, det liksom, min, så hadde det vært konkurranse. Litt av min drivkraft er at det er konkurranse inni meg, sånn, vi skal bli enda større enn Are Odin. Det er ljug, for du har ikke konkurranse som drivkraft, har du aldri hatt. Nei, det. Du har ikke konkurranseinstinkt, du vet det. En annen ting jeg vil si er jo at vi kaster jo ikke blår i lytternes øyne, slik som Are Odin gjorde, ved å da ikle seg andre karakterer enn det de egentlig var. Nei. Are var riktig nok en ekte fyr, kanskje noe tilskrudd, en 10-15% sånn som oss, mens Odin var da en helt annen fyr. Han heter 100% egentlig tilskrudd, da. Han bare, altså, var ren løgn. Ren løgn. Han er nå på TV2. Han heter egentlig Klaus Sonstad. Ja, Klaus Joachim Sonstad. Ja, Joachim, men Joachim, det jeg tror jeg kan pleier å ha med når han introduserer seg selv. Nei, sikkert ikke. Men hyggelig at kanskje Klaus hører på, hva vet vi. Hei, Klaus. Klaus. Hilse til Are også vi. Ja, hei, Are. Ja, hei, Are. Hei, hallo, hallo. Klaus og Truls heter det vel nå? Ja, det stemmer det. Are er helt ut av bildet, han. Ja, ja, for nå er det nye programmet de gutta der. De kritikerost lørdagsunderholdningsprogrammet. Ja. Vi er jo også relativt kritikerost. Vi fikk ternekast 4 i adressavisen da vi startet i 2006, så det var ikke så gærent. Nei. Nei. Vi har også et lettbeint underholdningsprogram som går her på P3 mellom 11 og 1 har det blitt nå. Og i dag så skal vi blant annet ha Current Affairs-spalten, og det er en spalte som prøver å ta litt pulsen på hva som skjer der ute i mediebildet. For det er, vi omgjør oss med veldig mange forskjellige medier, og vi prøver å snappe opp de viktigste sakene og viderebringe, eller foredle de, og viderebringe de til dere som hører på. Kjapt spørsmål om pulsen. Hvorfor, når man skal sjekke en persons puls, hvorfor holder man ikke bare hånden over hjertet? Er ikke hjerteslagen og puls Jeg tror det er lettere å kjenne det på halsen eller på... Jeg synes det virker så vanskelig. Ja. Når jeg holder på meg selv, tenker jeg sånn, jeg har ikke noe puls. Jeg finner ikke noe puls. Mens på hjertet så dunker det og slår, og kan du legge øret inn til hjertet? Ikke skal bli anmeldt for eksempel overgrep hvis man skal ta pulsen på en kvinne. Ja, det kan det se som man suger brystvortene hvis man legger øret inntil, og da vil jo da munnen være rett mot der hvor brystvorten er. Ja, eller bare at du tar på brystene, eller ene brystet da. Ja, for å kjenne pulsen. Man kan kanskje også kjenne pulsen på brystene. Det, kanskje det er vanskelig. Bare for å fortsette dette vi startet her nå, så tror jeg kanskje det er vanskelig å kjenne hjerterytmen gjennom en relativt stor pup da. Ja. At den vil ta liksom vibrasjonene og på en måte jevne de ut før den treffer hånda di. Men du må komme deg innmellom der et sted. Ja, for hjertet ligger jo ikke rett under brystet heller, hvis ikke du har 3 pupper da, sånn som i Total Recall. Men det ligger jo mer, det ligger jo mer eller mindre på midten. Ja, så du klarer jo vel, selv om du har digre patter, å snike hånda di inn mellom puppene. Det kommer an på, hvis du har stappet disse digre pattene dine inn i en veldig trang topp. Du må ta toppen. Hvis de ligger livløse på bakken, kan du ta toppen. Der tror jeg man har forklaring på hvorfor man bruker 2 fingre langs Adamseppelet. Selv om dette er mitt favoritttema, så må jeg bare si at dette startet med at det er Current Affairs, som er dagens spalte. Du pupper alltid Current, vet du. Ja, det er Current. Og så, selv om vi snakket om massemedier og sånn også, så vet jeg at det er noe som ikke er massemedier, nemlig massevis av lokale medier. Mikromedia, ja. Hvis det skjer noe i din lokalavis som du tenker at vi kan debattere eller ta pulsen på, ja, så send det inn for pokker. For det er viktig for oss å ikke bare ta de aller største sakene, men også ta de små, også viktige sakene som skjer der ute i distriktene. Men vi må jo ta tak i Kreke, og hvordan Kreke-saken har utviklet seg de siste døgnene. Han banker jo opp
journalister og starte terrororganisasjoner i hytt og vær. Vi får prøve å ta kreke litt, grann. Det gjør vi. Men jeg vil gjerne foretrekke at folk ikke sender inn så mange lenker. Jeg synes det er så mange skjermbilder jeg må ta hensyn til. Mm. For da har jeg mailen på et bilde, og så må jeg alt tabbe mellom mailen og saken. Men her må et mareritt for deg, Tore. Ja, et mareritt for meg. Mm. For her gir vi ulike signaler, fordi at jeg mener også at vi på et tidligere tidspunkt har sagt at i hvert fall tidligere sendinger... Ja, Putti har sagt lenker, men han liker det egentlig ikke. Poenget er at det er ikke sikkert at alle her i radioresepsjonen hele tiden er oppdatert på absolutt alle saker. Så hvis du kommer og legger, hva synes du om at Craig David har blitt homofil, da? Så bare har han blitt homofil. Ja, men skriv et resumé selv, forfatt selv et resumé. Ja, men vi vil jo ikke ha så mange at vi skriver så mange linjer. Vet du hva? Send oss. Ok, send oss gjerne lenker, men skriv også kort hva saken handler om. Ja, ok. 1987 kodoresepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no, og vi skal også ha radioen er din i dag, Tore. Yes! Og radioen er din i dag, det kommer til å bli helt spesielt. Det er en helt ny vri på radioen er din, og den følger litt trenden i tiden, for å si det på den måten. Det er ikke noe rap-greier. Nei, det er ikke sjangermessig, følger den ikke trenden i tiden. Sjangermessig skal vi faktisk noen år tilbake, når det gjelder selve låtvalget. Men det er i løpet av de siste 4-10 år den låten hentet fra. Absolutt, og akkurat det stikkordet siste 4-10 år passer denne låten veldig godt, for de som har dette slagordet, de er veldig glad i denne låten. Ah, spennende. Oi, så det er en ultrakommersiell låt. Jeg vil si at hvis du slår opp på ultrakommersiell låt i Oxford Dictionary, så vil den låten stå der. Jeg skal prøve det. Jeg prøver det. Ja, vi begynte med Marina and the Diamonds. I am not a robot, det er det ingen som er, i hvert fall ikke, altså, mennesker. Han i Alien er jo en droide blanding av mennesker, og så går han på melk i stedet for blod. Ja, men Marina and the Diamonds og mennesker vanlig med puls og pust, de er jo ikke roboter. Nei, det er sant. Vi fortsetter med Dream On. Dette her er Closer. P3 Dette er Radioresepsjonen. P3 Femi-sang. Nå sa jeg bare det. Altså, han synger på en Femi-måte, da. Sånn, ja. Du sa det var det du tenkte. Jeg sa det jeg tenkte. Det var Femi-sang, og så var det det. Jeg snakker rett fra hjernen og rett ut i munnen. Ja. Da jeg gikk på barneskolen, så fikk vi en ny gutt i klassen. Kan jeg si at det var Dream On med låta Closer? Du fikk en ny gutt i klassen, vær så god. Ja, vi fikk en ny gutt i klassen. Det var ikke bare min gutt, selv om jeg likte gutten godt. Ja. Og gutten, han het Fami, og han var da fra Afrikas steppelandskap. Ja. I hvert fall mest sannsynlig, eller ørken da, for det er de to landskapene jeg vet de har jungen i Afrika. Og han husker jeg vi kalte for Femi, og da husker jeg at læreren vår sa at Femi er lik homoseksuell. Det er jo ofte at de henger sammen. Mm. Jeg vil si det til lærere der ute som lærer barna sine at Femi betyr homoseksuell. Mm. Det er ikke nødvendigvis riktig. Jeg kan være ganske Femi, jeg, uten å være homoseksuell. Mm. Ja, det finnes jo til og med homofile som ikke er Femi, det heter. Ja, merkelig nok. Nei, det er så merkelig. For meg ville det føltes naturlig å være litt femi hvis jeg var homoseksuell. Ja, du lagt deg til noen femi-vaner, for eksempel. Ja, for jeg ville nok helt klart vært kvinnen i forholdet hvis jeg var et homoseksuell. Du ville lagt deg til en liten knekk i hånden. Ja, det ville jeg. Og så ville jeg, når vi kjørte bil, så var det sånn, herregud! Ja, hvis det var oppstå en farlig situasjon. Ja. Ikke generelt bare fordi du kjører bil. Nei, jeg skjønner. Ok. Ja, men ok, så ville du vært vært kvinnen i forholdet? Ja, jeg hadde nok det. Ja. Nei, jeg hadde vært mann. Ja. Da kunne vi vært sammen, vet du. Ja. Da er vel du også receiveren, Tore? Ja, jeg blir jo naturlig nok det da, men det er lov å bytte på, altså. Ja, og det tror jeg, når man skal leve et langt homofilt forhold sammen, så må man være litt fleksibel. Ja, absolutt. Hvis det er noe å si. Ja, ordentlig. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av døgnet. Hvem er det som? Jeg har noe småtterier. Jeg har svære ting også. Har du svære ting, Tore? Nei, jeg har vanlige dagligdagse ting. Ja. Jeg har magiske ting, jeg. Oi! Ja. Altså trylling? Nesten. Men dette her må vi bare begynne med. Skal vi begynne med det? Ja. Men spare dere til å kose oss. Jeg bestemmer du jo programleder. Ja, jeg bestemmer deg at vi sparer litt. Jeg er en tilhenger av å ta det beste med en gang, i tilfelle man dør før man får tid til å ta det beste. Okay. Men det er bare en generell leveregel jeg har. Men jeg er i ganske god form i dag, sånn at jeg tror ikke jeg dør. Okay. Ja, men da kan jeg begynne. Du klarer å holde ut i en 3-4 minutter til. Oh, yeah. Ok, da begynner Tore. Ja, men da kan jeg begynne. Jeg kan fortelle at i går så grillet jeg 5 pølser, som jeg spiste selv. Ikke mens, men rett etterpå, så hadde jeg vårepussen på
sykkelen min. Nei. Gjorde sykkelen min i stand til sommersesongen ved å stramme bremseklossene. Jaha. Jeg tok også litt... olje på kjettingen? Ikke olje, men olje. Bruker ikke CRC eller sånn VD? 40 bruker jeg, eller verktøykasse på boks. Er det det som er verktøykasse på boks? Ja, en av de to er verktøykasse på boks. Men du kan jo nesten... Det er ganske missvisende det verktøykasse på boks, for det er jo nesten ingenting av det verktøyene i verktøykassen kan gjøre som denne sprayboksen kan gjøre. Nei, for eksempel nakke skiftnøkkel. Skiftnøkkel, hammer, spiker, skruer, nei, ingenting. Men, så, men det ble bra, tror du, synes du? Ja, jeg synes det. Jeg klarte å stramme bremseklossene sånn ordentlig godt for første gang i mitt liv, uten at de lå og gnisset inntil felgen. Ja. For det er jo så irriterende når du merker at nå stopper jeg fortere enn jeg egentlig skal. De stopper av seg selv. Ja, ja, og det skjer, det skjer. Men tilbake til disse pølsene. Jo, jeg kjøpte Norges dyreste grillpølser i går. Gratulerer, Tore. Tusen hjertelig takk. Hadde du med, deg, altså, hadde med lensmann og en representant for Guinness rekordbok? Dessverre så ble jeg ikke godkjent og kommer ikke i neste års rekordbok. Nei. Men jeg kan fortelle så mye som at jeg klarer ikke å regne ut enhetsprisen, men for 7 pølser så kostet det 111 kroner. Oh, ja. Jeg skal klare, altså 7 pølser. 7 pølser, 111 kroner. Men mens du regner, så må jeg bare si at... Jeg regner ferdig, 15 kroner og 85 øre. Det er et stykke dyr pølse, men det smakte pokkeren så godt. Da. Det smakte pokkeren så godt. Det var en slags chorizo-utgave av en grillpølse. Oh, ja, men hadde du, noe til pølser? Ja, jeg pakket den inn i lumpe, og så hadde jeg sennep oppi, og så hadde jeg også ketchup oppi, og jeg hadde løk oppi. Jeg skulle også ha Boston Relish oppi, men jeg hadde ikke flere skjer igjen. Boston Relish er ikke så godt. Jeg synes ikke det er så gærent, skjønner du. Men jeg kan bare si en ting, fordi du er på vei, du er midt i en slags klassereise. Ja, det er jeg. Fra liksom arbeiderklassen og fra Holmlia og alt det der. Prøv å legge det bak deg. Men likevel så er det liksom, du kjøper, i stedet for å kjøpe liksom en entrecote eller en dyr biff eller en indrefilet, så kjøper du altså grisedyre pølser. Så du holder liksom, arbeiderklassen er der fortsatt i deg. Ja, det er det. Men du skal være den dyreste pølsen, altså Norges dyreste pølsen. Det er på en måte en klassereise, men ikke rett oppover, med litt skrått til siden, hvor jeg da liksom skal ha, jeg skal ligge på en måte, la oss si man står inne i klassen sin, hvis jeg har lagt meg ned i min klasse, så jeg har hodet mitt inne langt opp i middelklassen, og så har jeg beina mine nede i arbeiderklassen. Ja, så jeg sosser opp pølsene mine. Er du stolt av det, av innenfor denne klassereisen, eller er du litt flau også? Jeg synes, jeg er mye stoltere av det enn for eksempel å ha blitt født inn i gamle penger, det hadde jeg mislikt veldig sterkt, for det hadde følt meg som en taper. Ja. Og er det sant? Nei, jeg blir født inn i gamle penger, det har vært en drøm for meg alltid. Ja, fortrenge den, altså den skammen det er å bare være rik fordi foreldrene dine, eller besteforeldrene dine, var rike. Åh, det kunne jeg levd lett med. Ja, du gjorde det. Utenpå, ja. Men jeg må bare hylle Tore litt, for det er tusen takk. Når han pusset opp sykkelen sin, eller våren gjort den, men i tillegg så vet jeg han i siste dagen, så han holdt på å rakt, eller han holdt på å pusse rakt, og han opp i hagen sin klippt greiene på trærne sine. Så jeg har sagt til Tore at, pøken, du er ferdig med å bli en skikkelig voksen, ekte mann, altså. Ja, jeg har blitt et skikkelig mannfolk. Alt klart, altså, vi har bygget rede nå, vet du. Det jeg merker at noen ganger, når jeg går bortover på gaten, og jeg ser en kvist ligge på gaten, så har jeg lyst til å ta den i munnen og bære den tilbake der hvor jeg skal bo. Ja. Er det noe samme hvis du ser etter en regnskyld, for eksempel, du ser en mark på jorda, at du har lyst til å ta den opp og så jeg tar den opp, så svelger jeg den, og så gulper jeg den opp igjen når jeg kommer hjem til familien. Ja, men det er fint. Tusen takk. Du, skal vi gå... Jeg kan ta, du har noe magisk, og det er det må vi spare til slutt. Jeg kan fortelle at jeg spiste fiskekaker i går. Nå igjen? Ja, men denne gangen var de hjemmelagde, altså av min svigermor, fiskekake. Hei! Hoppe ramlastolen, vet du? Ja. Men hjemmelagde fiskekaker, jeg trengte nesten at det ikke var mulig, at det måtte en fabrikk, en kjemisk prosess til. Det trenger bare fisk og noen andre ingredienser, og en kvern. Du har jo kvern, du har jo... Mel, kanskje? Ja, kvern, jeg har ikke blandt meg. Jeg har så mye kvern. Kan du lage fiskekaker, du? At jeg kan, ja. Ja, du kan, ja. Kvern, også noen ingredienser, sikkert noe salt og pepper og sånn. Kjempe godt. Gi meg salt og pepper. Nå kom du på en sang om salt og pepper, og da tok du den, Tore. Det var lurt. Akkurat som Are og Odin ville ha gjort. Ja. Men hva hadde du til? Hadde du brun saus og makaroni? Jeg hadde en slags makaroni-stuing til. Brokkoli og gulleroter. Røtter. Når kom makaronien til Norge? For jeg føler at det er blitt en så særnorsk pastatype, mens det egentlig jo er... Nei, det er italiensk. For det heter jo, jeg har sett de nye fine makaroni-eskene, det heter jo macaroni. Macaroni? Ja, macaroni. Når kom macaroni til Norge? Nei, jeg tror den kom før. For macaroni har jeg opplevd i hele mitt liv, hvertfall. Ja, tror du den kom før krigen?
Nei, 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 nei. Oh, nei, nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det kom... det var ikke rasjonering på makaroni. 60-tallet tror jeg makaroni kom. Klarte du å skrive makaroni på så dessuten, fantastisk? Dessuten klippte jeg, eller fikk irakeren, eller en venn av irakeren, til å klippe meg på huet. Ja, du ser irakeren. Ja. Har han brent ørene dine med en... Nei, han brenner ikke ørene mine, han. Nei, for han pleide å brenne dem for å fjerne ørene. Nei, dette her var mens jeg var på ferietur i Alanya, at han brant ørene mine. Blander Alanya og Oslo, ja. Ja. Det er det mange som gjør. Særlig lørdag kveld, si. Nei, det er bedre partyliv i Alanya, faktisk. Men, ja, nei, det er ikke kødd engang. Og så trente jeg, selvfølgelig. Bygde kropp, bygde kropp, bygde kropp. Da tror jeg vi skal gå til din fantastiske historie, Børte, som handler om... magi. Magi. Ja, jeg bare sier aller først, apropos pølser, så spiste jeg, gikk jeg for din pleineste, enkleste kjøttpølsen man kan finne i butikken i går. Ja, ja. Fordi jeg hadde så lyst, for jeg spiser veldig ofte sånne chili-pølser, som jeg synes er kjempegodt, med kjøtt hos min lokale slakter. Absolutt. Så nå var jeg bare sånn streit i butikken og kjøpte, for jeg fikk så lyst på den smaken igjen, den salte, helt enkle smaken. Smaken av kølle, som jeg pleier. Ja, smaken av kølle. Men den, det skal jeg ikke gjøre igjen nå, for jeg har blitt utkjempet med de chili-pølsene. Nei, for det var som å spise barnemat. Ja, men det var jo bare tullepølser. Etter at jeg kjøpte svindyr i pølsene, jeg kommer aldri til å gå tilbake til billige pølser. Nei, nei, ja, ja. Ja, så det var min pølsehistorie. Men er det sånn at kan jeg for en relativt billig penge kjøpe filmrettighetene til denne historien her? Ja, absolutt. Veldig gjerne. Ja, så for gratis til meg. Men du må ikke lage film av det, men du har kanskje en klausul på at du må gjøre det inn i løpet av to år, eller selge rettighetene videre. Ja, i løpet av to år skal jeg lage film, hvis ikke kan du selge det videre. Flott. Men det som skjedde i går, er at jeg har blitt så forelsket i en reklame. I en reklame. Eller blitt glad i en. Og en reklame, har dere sett en reklame for felleskjøpet som går på TV nå? Jeg så den to ganger i går. Det begynner med to... Er det litt pompøs? Det er ganske pompøs. Det er masse traktorer som kommer inn i byen, og så slenger de fra seg. La oss si, det begynner sånn med at det er noen personer som går ut av husene sine, eneboliger. De bor helt sånn i markagrensen. Og så kikker de opp og utover som de gjør i Independence Day, akkurat som det skal komme som en UFO eller et eller annet sånt. Men så ser du over Åskammen, så kommer det bare en vanvittig rekke med John Deere-traktorer som kommer til å kjøre innover. Ja, hei John. De kommer kjørende innover mot byen, liksom. Søren, som en slags front. Som en front, ja, sånn som du ser en gamle krigsfilmer. Litt sånn War of the Worlds-aktig. Ja, yes, akkurat sånn er det. Så kommer de innover, og så slenger de fra seg, det står en mann i hagen og spar i joggesko i søla der, så bare slenger de fra seg støvler til han der, han der, så slenger de fra seg. Gir han landlige ting? Ja, det er liksom felleskjøpet da, som kommer inn til byen og hjelper folk da. Og så kjører de inn disse John Deere-traktorene, de kjører inn overalt i byen. Jeg skjønner, jeg tror jeg begynner å få liksom konteksten av. Av reklamen er så tydelig for meg. Så er magien da. At i dag så kjører jeg med 20-bussen til jobb, og så i løpet av den korte snappen-snuppen som vi kjører på kirkeveien inn til NRK, snappen, ja, så kjører vi forbi 4 John Deere-traktorer. De har kommet. De kom, det er faktisk sant. De kom til byen nå. Men var det et stunt, et viral shit? Nei, det var det jeg lurer på. Det må være viral shit. Det må være viral shit. Guerilla shit. Rett og slett, for det var pussy, altså. De kjørte 2 på rekker, og så kjørte de videre, så kjørte de forbi 2 til. Merkelig, altså. Tenk deg reklamebyrået til Felleskjøpet er glad nå. Bare, du sendte en reklamefilm på TV i går. Ja. I dag sendte du ut masse John Deere-traktorer, og så snakker vi om det her på NRK i dag. Ja, det er, vet du hva? Det er den mest veldig ut av viral reklamekampanjen jeg noensinne har hørt om. Viral guerillas. Yeah! Men det var magi. Ja, det var jo på en måte en magi for deg. Det var litt om oss. Vi skal få høre litt mer om Robin. Dette her er Call Your Girlfriend. P3 er radioresepsjonen. Veronica Maggio, mitt hjerte bløder i radioresepsjonen på NRK P3. Tore, du har gjort litt research, eller du har fått research gjort for deg av en lytter som sendte inn litt bakgrunnen til denne fantastiske og veldig anvendbare tilleggsretten makaroni. Ja, det er helt riktig, og det viser seg at makaroni er en pastatype som ikke inneholder egg, merkelig nok. Oi, sant, for det er vanlig. Ja, det er veldig vanlig. Nesten all pasta gjør jo det, men den kom altså til Norge i 1913. Hei, så den har vært her veldig lenge. Og den som fant opp makaroni, det var rett og slett Thomas Jefferson, USAs tredje president. Han var også oppfinner og brakte den første makaronimaskinen til USA i 1789. Makaronimaskinen? Han har vært i Frankrike som ambassadør og laget en makaronimaskin. Så du mener at makaronien opprinnelig er fra Frankrike? Nei, det virker jo som om i og med at han er oppfinneren, så kan den jo ikke være fra Frankrike. Men at han har funnet den opp i Frankrike, virker det som. Man blir jo kreativ av å reise. Ja, ja, ja.
gjør man det. Ja, man gjør det, altså. Men for tid til å tenke, det var lange reiser de kjørte med båt i ukevis. Men hva inneholder makaroni? Altså, er det bare mel? Makaroni er pasta laget uten egg. Den er ofte formet som små tuber eller spiraler, men kan også fås i nudelformat. Den mest kjente makaroniformen er kort, hul og bøyd. Albueformet. Ja. Den selges normalt som tørket, ikke fersk pasta. For det er jo en vits som går på det at eller fordi man i sånne sulterammede områder av verden... Knebeskyttere i Somalia. Somalia, ja. Den har ikke jeg hørt. Nei, altså, man bruker makaroni som både albue og knebeskyttere. Ja, men man bruker det som lue også. Det er en ekstrem overdrivelse, da, selvfølgelig. Ja, absolutt. For det er ikke så, altså, mange av de er både slanke og tynne, men ikke så tynne. Men det er kanskje derfor du gjør det litt grann om oss. Jeg tror det er veldig sjelden at Røde Kors og sånn kaller barna i Somalia for slanke. Du tror jo ofte kaller det for tynne eller utsultet. Vi har et slankeproblem. Da kan jeg bare ta en ting til som har kommet inn fra Lisa. Hei Lisa. Ja. Hei, Lisa. Hun skriver at da hun nettopp hadde fått barn, hadde hun gedigende brøst. Ja. Hvis hun lå på ryggen uten BH, kunne hun se hjerteslagene på puppene. Ja. De ristet litt, omtrent som vannglasset i Jurassic Park. Ja, den referansen tar jeg. Og som hun sier til meg her, det har jeg aldri kunnet sett på armen eller halsen? Nei, men det hender noen ganger at hvis jeg ser meg i speilet etter å ha for eksempel trent veldig hardt, så kan jeg se pulsen. Tusen takk. Så kan jeg se pulsen min på halsen, liksom. Og du har ikke pupper på halsen igjen? Ja, absolutt ikke. Men jeg kan, bare mens vi er inne på pupper, vi har jo vært inne om pupper allerede et par ganger i dag, men en som kaller seg Katrine Trepup, som har sendt inn veldig mange tekstmeldinger inn til vårt program opp igjennom, skriver, jeg har tre bryster, men nummer tre ligger i armhulen. Hæ? Det var merkelig med bryst spreng under armen. Mangler dessverre tre brystorter. Kanskje Tore er interessert i å donere bort sin ekstra brystorte. Det skulle jeg gjerne gjort, men min brystorte er ikke fullgod. Den er ikke helt utviklet. Den er mer grålig enn brunrød, som den skal være. Altså, en god brystorte skal være farget som en tennisbane i grus, mener jeg. Det er den perfekte brystorte. Tennisbane grusfarget? Ja, det mener jeg er den perfekte brystortefarget. Ja, men er ikke det? Jeg synes den kanskje kan virke litt rød, litt vel rødlig. Ja, men jeg liker det litt såre. Jeg kommer, jeg tenker på, når jeg sier såre brystvort, så tenker jeg på speiderskjorte. Ja. Dårlig stoff. Ja. Kjøp på Triangelsenteret i Oslo. Gå til speiderhuset en litt sånn kald høstkveld. Mm. Brystvortene står rett ut, og gnager dem mot dette vonde stoffet i speiderskjorten, samtidig som da årsstjernene også er med på å gjøre den spaserturen ganske ubehagelig for meg. Hjemmehjelpsmerke på armen gjør det ikke noe bedre der heller, da, for det er ikke ordentlig godt sydd. Men det er ikke armen som er problemet. Nei, men jeg ble gnagd overalt, men den skjorta. Også rundt halsen, eller hersen, som man sier når man kødder. Uffa meg. Ja. Men virker som det var en kritikk av din mor, så du var inne på noe. Nei, hun sydde hjemmehjelpsmerket veldig godt på, sånn at det var veldig mye, altså jo mer tråd, jo bedre. Og det er ikke jeg nødvendigvis enig i. Men hun tenkte alt hun gjorde for oss, sa Tore. Jo, det er helt riktig. Hun sydde på de forbannede merkene. Det gjorde hun. Ja. Det gidder ikke jeg å gjøre. Hun strøk ulveungeskjerfet ditt, Tore. Det tror jeg ikke hun gjorde, faktisk. Jo, det gjorde hun. Gjorde hun det? Ja, derfor det var så rett og fint. Ja. Takk, mamma. Takk, mamma. Alt du har gjort for meg og Tore opp gjennom alle disse årene. Har mora di gjort noe for deg? For meg, ja. Du har gjort masse for meg, altså. Ja, bra. Vi kan ikke gå inn på noe spesifikt, bare generelt gjort masse. Nei, men du har vel strøket en del ting og vasket en del ting for meg og laget noen middag. Kanskje jeg må ringe mutteren etterpå og si bare takk, bare sånn at hun vet at jeg har satt utrolig stor pris på det. Jo, det kan du helt sikkert gjøre. Kanskje alle skulle gjøre det som jeg hører på i dag? Jeg sender dere en tekstmelding. Ja, til deres egne mødre da, ikke til våre. Det som er problematisk å sende tekstmelding til mutteren, hun er ikke så glad i å sende tekstmelding, så sånn, hvis jeg skrevet sånn en tekstmelding. Tusen takk for alt du har gjort for meg og Tore opp gjennom alle disse årene. Vi er veldig glad for det, og vi har fått en fin oppdragelse og bla bla bla. Ja. Så er hun litt dårlig på å skrive tekstmelding, så skriver hun bare, det er greit, tilbake. Ja, men jeg føler at mine foreldre, de har også en sånn standard tilbakemelding når de sier, har vært der og det, bla bla bla, eller nå er jeg hjemme, og du kan ringe, eller jeg har spist det og det, eller hvordan går det med det, så kommer det alltid tilbake. Det var godt å høre, eller det var bra. Ja, hvis du sier da, mamma, jeg er på et skip med et sted mellom Paris og Rio. Vi synker, jeg kommer til å dø, vi har kjørt på et isfjell. Og så sier de, det var godt å høre. Ja, sannsynligvis. Bare for å sende en sånn bekreftelse på at vi har fått meldingen. Ja, riktig. Ok, ring eller tekst mødrene deres der ute og si at dere er fornøyd, hvis dere er fornøyd da, med oppdragelsen og så videre. Man må ikke gjøre det hvis det er... Nei, det skal man ikke gjøre. Nei, skal man ikke gjøre det. Da send oss gjerne en sak til Current Affairs-spalten, 1987 koderesepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette er P3. Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, tomte gubbe, slå i glaset, så låter den stige
som lever her med masse horor og akkevitt og hasj og piller. Så hei, lille tomtegubbe. Jeg slutter Abrahamsson som ringer deg. Hvor er det? Hei, slutter. Er du full? Du kan ha 4 promille for å gjøre det her jævla jobben. Men jeg har ikke fullere enn hva som er akseptabel på normal tirsdag formiddag. En flaske akkevitt og en sixpack med bæsj og en hasj-sigarett. Faen, det skal bli en trevlig dag. Ja, så du er på jobb? Ja, visst faen er jeg på jobb. Jeg jobber jo i Norsk Faktorama, marknadsundersökningsinstitutt, og undrar på om du har 5 minuter til å svara på några fåniga frågor om Mulla Krekar. Ja, det kan jag gott. Super, super! Mulla Krekar blev Oslo tingrätt igår dömd till 5 års fängelse för bland annat trusslar på en skala från 1 till 6, där 6 betyder väldigt sträng. Hur sträng tycker du de var? Ja, en kanske. Ja, en. På en skala från 1 till 6, hur mycket tycker du om den rara vita hatten som Mulla Krekar benyttade under rättegången? Ja, den klär han ju på en måte, så kanske en 4. 4. Skulle du vilja ta en sån där hatt, Bjart, en fånig hatt? Ja, visst jag fick en gratis, så kanske. Vill du tänka på utseendet till Mulla Krekar generellt? Hur käck tycker du mullan är på en mullaskala från 1 till 6, Bjart? På en mullaskala? Ja, jag har liksom inte sett så många mullar, så i fara för att säga något fel så blir det nog mitt på 3. 3. En 3. Vem är världens bäst klädda mulla, tycker du? Jag känner bara Mulla Krekar, så då blir det väl Mulla Krekar. Men Mulla Krekar, syns det rart att tänka på att Mulla Krekar har massa hår och skägg, men hans advokat Brynja Meling är helt skallad. Ja, lite. På en rarhetsskala från 1 till 6, där 6 betyder jätterart, hur rart tycker du det här? Ja, 4. 4. Hvis stabburet hadde laget en leverpostei med bilder av Mulla Krekar på, tror du Mulla Krekar ville blitt forbannet? Ja. Hvis stabburet hadde laget denne posteien og kalt den Mulla-postei, skulle du ville ha Mulla-postei på din brødskiva? Nei, jeg tror ikke det. Hva hvis stabburet hadde kalt den Krekar-paté? Nei, takk. Ok, hvis du måtte velge 1 av 3 alternativer, hvilket ville du valgt? Ville du A, spunat med Mulla Krekar en hel natt, båda 2 nakna? B. Gitt Mulla Krekar en bodymassage med happy ending foran et fullsatt Oslo Spektrum. Eller C. Ligget på soffan og kysset Mulla Krekar med tunga i en timme mens den lyssnet på ølbrillor med Erik og Chris på repeat. Ja, den var verre. Du, der tror jeg må gå for kyssing av Mulla der, altså, med ølbriller. Ok, hvis du hadde hatt sex med Mulla Krekar, og du senere oppdaget at du har kjønnssykdommen gonorré, vil du ringt Mulla Krekar og fortalt han om det? Nei, jeg vil nok ikke ringt, nei. Vil ikke ringt. På vegne av Norsk Faktorama AS, takk jeg for at du svarer på mine fåninga frågor om terroristen, medmedisjen og Mulla Krekar. Ja, bare hyggelig. Du, men det var noen rare spørsmål, dette her. Jeg sa det var fåninga frågor, Bjarte. Ok. Fan, jeg måtte su på litt og googla horor i Oslo. Vi får ta en øl en dag, Bjarte. Nei, takk. Nei vel, hei då. Hei då. Hei då. Hei då. Dette er P3. I am a Jedi med låta Brother her i radioresepsjonen på NRK med Bjarte, Tore og Steinar. Og det er altså ikke i Emma. Am a Jedi, det er. Dette har jeg prøvd å forklare tidligere. Det er øye, kvinnenavnet Emma, og Jedi-ridder, som i Star Wars. Ja, det er, ikke sant, fordi det er, de prøver å lure radiopratere til å si I am a Jedi, bare det er akkurat som når de, eller en sånn skjult budskapaktig, sånn som i den Jeremy med Pearl Jam. En sånn, Jeremy spoke in class today, og så er det også Jeremy spoke in grass today. Oh, yes. Så det er sånn, han synger så utydelig at man, hæ? Han synger om å røyke hasj, det er helt sjukt. Jeg husker denne episoden, men jeg mener at denne passer, altså, I am a Jedi, det at du må si det på radioen, det ligner jo mer på at jeg spør deg, si, jeg er hjemme på svensk. Jeg er hemma. Ja, ikke sant? Si, jeg er hjemme på svensk. Jeg er hemma. Jeg er hemma. Si, jeg er hjemme på svensk, du hadde det. Jeg er hemma. Og det er mer det minner om, ikke så mye om skjulte budskaper i program-teksten. Men det er spennende det med skjulte budskaper, da. At det er veldig spennende. At det er. Litt sånn apropos historie, kanskje. Jeg synes den er så tøft, den låten der. Ja. Minner meg om gammel Simple Minds, men nå kan det bli skutt. Ja, nå lyser det over hele panna. Ja. Men det er jo fra din platebok vi spiller låter fra. Ja, det stemmer. Simple Minds hadde konsert i Oslo her for bare noen måneder tilbake, og jeg har hørt rykte fra den konserten at det er den første konserten på Rockfiller jeg har hørt om, hvor det var pause.
Nei, det var en kvarter 20 minutters pause. For de ble slitne, tror du, rett og slett. Jeg vet ikke, de trengte liksom to akter for, ja, for å gjøre forestillingen komplett. Skal vi sette i gang med Current Affairs-spalten? Ja, yippie! Ja, yippie, ja, ja. 3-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 
som kommer fra Tromsø. Han skriver her i en tekstmelding: i går brøt F-16 fly, altså F-16 fly, lydmuren i, over Tromsø og omegn, som resulterte i smell og drønn, og hus ristet, og folk ble engstelige. Grunnen til det er at, at de var på jakt etter russiske fly som dukket opp på radaren over norsk territorium. Hva synes resepsjonistene om trusselbildet fra russerne, og at folk med en gang reagerer med frykt uten å vite hva som har skjedd? Første som slår meg er at jeg synes alltid det har vært irriterende at det heter territorium, ikke territoritum. Jeg synes det passer mye bedre. Det vil du henge deg litt om. Ja, det er litt, det er litt på saken. Siden av saken. Hva var spørsmålet var? Hva vi synes om at du måtte scramble F-16, liksom? Er det, hvis det er det det heter? Scramble, hva betyr det? Det heter at man da, liksom, at da sender man de ut på tokt. Ja, men det er fordi de måtte dra opp med en gang. Fordi de oppdaget at... Hva skulle du skyte de ned da, med raketter? Ja, tenk deg det, ja. Altså, tenk... Jeg synes det er, jeg synes det er veldig unødvendig av russerne, hvis de, for de visste jo hvor de var, og da fly over norsk territorium. For de visste jo da at Norge må, som medlem av NATO og så videre, vi må sende opp fly for å sjekke ut hva dette er for noe. Ja, jeg tror de bare driver ærtig. Jeg føler ikke denne trusselen noe sånn i det hele tatt. Jeg kjenner ikke på kroppen. Russerne, nei. Før, da jeg var litt yngre, så fryktet man jo reelt at russerne skulle komme inn og overta land, og det var liksom atomkrig, et cetera. Atomkrig, et cetera, ja. Og jeg mener, jeg husker du, Steiner, fortalte du var på speiderleir og så den skyen som inn, du trodde var en atomsopp da. Ja, men jeg tror, fordi jeg var så redd da jeg var liten, at, og siden atomtrusselen på en måte hang over oss på 80-tallet og under den kalde krigen, så var det sånn at jeg dro på speidertur og satt og så utover den fine horisonten, så skyene ut som atomsopper alle sammen. Jeg tenkte, nå blir vi blåst i helvete hele patruljen. Ja. Hele ørnen første holdet blir borte og utradert nå. Det tenkte du ikke også at når du først var i ørnen første holdet, så var det patrulje, det var en organisert virksomhet, at dere også kunne gjøre en forskjell ved en eventuell verdenskrig, altså drive frontarbeid, dreping, spesialoppdrag og så videre? Jo, jeg følte at vi var en ressurs, jeg og Bjørnar, som var patruljeassistenten min. Ja, som en slags spesialstyrke. Eller drittunga på skauen, eller noe sånt. Ja, drittunga på skauen, ja. Ja, det er jo en spesialstyrke. Men jeg føler, det er jo litt sånn som det, under den industrielle revolusjonen, så begynte man jo å bruke barn for å komme til i de store maskineriene, for det var vanskelig med store hender og store kropper. Ja, ja. Og da føler jeg også at en liten speidergruppe som Ørn fra første Holmlia kunne vært en ganske bra spesialstyrke å ha i motstandsbevegelsen. Det heter bare sånn skjulene heter liksom speiderpatrulje Ørn første Holmlia, bare for liksom at fienden ikke skal tenke, ok, det er bare en speiderpatrulje. Men så er det altså topptrente, 7 topptrente småunger. Var det topptrent også, ja? Nei, men det hadde jeg gjort hvis jeg skulle starte en spesial enhet nå, så det er bare det kaldt i sånne der barnsle. De hadde speiderskjorter og sett skikkelig sånn. Men de skulle hatt en t-skjorte under, så ikke det gnager sånn på de små lysvortene deres. Ja, det skulle vært en spesial enhet bestående av barn. Fy faen, det er tøft. Ja. Ja. Det har vært veldig tøft. Ja. Men det, så dere ikke, føler ikke noe frykt fra russerne? Nei, men jeg tror at de har det gøy, de pilotene, som er, både de russiske og de norske, når de holder på å flyre litt sånn etter hverandre og jakter på hverandre. Det er nok en del av det game der med å være jagerpilot, at det er ganske morsomt. Og så har jeg også stor tillit til de norske jagerpilotene, siden de har vært i Libya på skarpt oppdrag. Libya heter det ikke. Libya, kaller jeg det. Vært på skarpt oppdrag, kanskje drept masse mennesker også, så de er på en måte battle-hardened og klare til å ta den oppgaven. Tror du det heter sånn Maverick og Moose og sånn? Jeg tror det, altså. Skriver de ting på siden av flyet sitt. Hvis de har sitt eget fly, eller bytter man på? Jeg tror de har sitt eget fly. Under tjenesten så er det ditt fly, liksom. Så piloten og flyet er ett våpen, ikke sant? Tilsammen så er de ett våpen. Et fly uten pilot, ingenting. En pilot uten fly, ingenting. Men hvorfor er det noen sånn jagerfly som har sånn to seter, de at det er et sete bak det andre? Sånn, tilfører det noen fra Autofil skal være med å lage en reportasje? Er det bare eller hvis Are Sende Osen skal lage program om forsvaret, så må det nesten opp i. Begynner det å gå opp for deg nå, eller hvorfor det er to seter i sånn fly? Ja, nå begynner det å gå opp for meg. Eller hvis forsvarssjefen sier sånn, jeg skal ikke ta en runde, ja. Nei, vi har bare ett sete. Men du, jeg mener du har lest at de skal lage Top Gun 2 med Tom Cruise, at de da skal bruke de nye amerikanske jagerflyene som Norge har bestilt et par av. Ikke gikk for øyasgripen, men det er bare meg, kanskje. Ja, eller oss. Nei, jeg føler ikke noe frykt. Bare, det er gøy at de får trent seg litt. Ja. Hvordan er det nå med Current Affairs? Skal vi gi noe R-stjerner på slutten? Ta stjerner, sier jeg til jeg gir det samme. Jeg gir det samme. Ja. Ja. Jeg skal ta en affære her som har kommet fra Mr. Brightside. Det er alias hans. Født uten innestemme.
Det er liksom humoren hans. Litt slitsomt kanskje for folk rundt han. Ja, ekte navn, Jo. Ekte navn, Jo. Jo. Hei, Jo. Top of the morning, sier han. VG melder i dag at fyrst Albert av Monaco og fyrstinne Charlene ga hverandre high five på Finnmarksvidda. Hva syns dere om dette? Er det en fyrstelig gest å gi høy fem eller high five da? Jeg vet ikke hva som er fyrstelig gester. Nei, kan du noe om fyrstelig kostyme i det hele tatt? Ja, jeg mener at fyrstelig kostyme, i hvert fall når du vinker... Ikke kostyme. Nei, kostyme. Kostyme, ja. Kostyme er noe å ha på deg. Skjønner. Gjerne i forbindelse med karneval, filmen, spilling, etc. Ja, det er greit. Men at det er fyrstelig kostyme for vinking, det er i hvert fall bare at du vinker med håndledd. Sånn, ja, ja, det har jeg. Det kan du. Det kan jeg. Men det med high five... Det er jo ganske flaut da. Det er også litt Top Gun-aktig. Etter at jeg har vært på oppdrag, skutt noen MIG-jagere, ja. Så gir du hverandre high five og jubler. Min erfaring med high five er at jeg synes det er greit å gi high five innimellom. For jeg synes det er sånn, yeah, den fikk vi til. Yeah, smack, vi gjør sånn, high five, ja. Også, men, når du spiller basket for eksempel, er det da du mener? For eksempel. Det er sjeldent jeg gjør, men når jeg gjør det så prøver jeg å dele ut et par high fives. Men en som gir veldig harde high fives her i NRK er Mats Bork Bugge, musikksjefen her i Petre. Det skal du vite, Mats. Du gir alt for harde high fives, så jeg får vondt i hånda etterpå. Jeg later som ingenting, men det er alt for vondt. Nei, men alltid når jeg skal gjøre det, så må jeg stramme opp håndledd, skikkelig bare stramme musklerne der. Så ikke knekker. Ja, jeg tror han har, det er snev av humor i det, at han prøver å sette, at det er en hersketeknikk. Ja. For han har jo da en lederstilling, en mellomlederstilling her i NRK, og dette tror jeg er med på å holde da de ansatte nede. Ja. Men du, hvis jeg kan si en veldig positiv ting om Mats da, så har han en humortriks som jeg har syntes i alle år har vært like morsomt. Jeg vet ikke om dere er enige, men jeg har alltid syntes det var helt ternekast 6. Og det er når han sitter og spiser lunsj med matbordet, så gjør han som later han som om han har satt mat i halsen, det er som om han blir kvalt, og så plutselig så hoster han ut noen matbiter. Steinar liker ikke. Jeg elsker det! Han gjør det aldri noe. La meg ta den, Steinar, for det er best sett utenifra. Og det var, da hadde både Steinar, jeg og Mats, om det var et julebord, eller om det bare hadde vært konsert eller noe sånt nå, på Rockefeller, og da skulle vi ned og spise en såkalt rullekebab etterpå. Shawarma, som heter det. For short. Tror ikke det er lov å si rullekebab. Hvorfor ikke? Nei. Og da begynte han med dette trikset da han har fått sin rullekebab og hostet da, som om han hadde satt rullekebab i halsen. Og alle var godt humør. Det var såkalt, på den tiden, god stemning rundt bordet. Så begynner han med dette elater som har satt ting i halsen, hoster da opp små rullekebab-biter fra svelget sitt. Og Steinar velger da og forlater lokalen og drar hjem Dette trikset. Jeg synes det er ekkelt, unødvendig, og han gjorde det ikke bare en gang, han gjorde det mange ganger etter hverandre, så da tenkte jeg vet du hva, klokka har blitt mange. Men det var ikke så sent heller, det var kanskje sånn 1-2, så det kunne være mer igjen. Ja, men det var unnskyldningen min, klokka har blitt mange, jeg tror jeg drar hjem for dette her. Men ble du sur fordi du egentlig først ble tatt med buksa ned, fordi du trodde det var alvor, fordi du trodde at mat var på kvele og døde, der med shawarma-bordet også? Nei, hva er det da? Ble du misunnelig fordi han hadde en kulere humor enn deg? Nei, jeg synes ikke humoren varte så lenge som han holdt på, hvis du skjønner. Den varte kanskje, jeg lo kanskje første gangen, men tredje, femte, tiende og hundrede gangen, så synes jeg ikke det var noe. Det er ikke så lenge til alle vi skal ut sammen med Mats Bugge igjen. Det skal jo skje i påsken, så vidt jeg vet. Skal vi gå noen konserter, og da skal vi ut og spise rullekebab. Skal vi se hva Mats gjør? Om nå er det noe som han har blitt barnefar og fått en lederstilling, så får vi se da, om han er i stand til å være like til. Vi må gå videre, vi tar en fremme current affairs her. Jeg synes i hvert fall de burde slutte å gi high five, eller høy fem, for jeg synes det er akkurat som om Kong Harald dronning Sonja skal gjøre det når de står på vår slottsbalkongen på 17. Eller at kronprins Håkon og Mette Marit skulle hoppe opp og gi sånn bryst smack, ja. Men jeg tror det er fordi at de ikke har vært sammen så lenge, da utvikler man ofte en litt sånn teit humor. Nei, Albert og hun Shawarma. Mette og Håk har jo vært sammen i mange år. Ja. Shawarma var det vi spiste på den etter den konserten med Mats Burke. Okay. Hun heter ikke Shawarma, hun fyrte. Charlene, ja. Mm-hmm. Altså, de har utviklet en sånn litt sånn intern kosehumor. Ja, men det er derfor, hyggelig det da. Vet du hva? Som programleder så runder jeg av den praten. Vi tar en liten sak til. Ok. Jeg kan ta en deg da, som kommer fra Snekkersen. Hei, Snekkersen. Han er CEO i Gmail-konsernet. Ikke sant? Ser du hvor
hvor glad lytteren har blitt i den vitsen. Jeg skjønner, jeg skjønner at dere er glad i det. Ja, da. Kommentar på at Ryanair krever 10 pund ekstra for nødutgangen, altså sete ved nødutgangen. Mm. Ville dere betalt ekstra for kremplassen? Ja, det har jeg gjort lett. Ja. Jeg flyr jo prinsipielt ikke med Ryanair, for jeg liker ikke, jeg synes det for skittent. Ja. Det virker for skittent, bare, og jeg har ikke engang satt min fot i et Ryanair-fly. Jeg har ikke prøvd det, med andre ord. Så jeg har prøvd, og jeg, vi kan bekrefte at det er skittent. De gjør ikke skikkelig rent etter mellom flyvertinene. Og det er sure suggen av noen flyvertinner som bare kjefter på deg på den stygge. Det har vi snakket om før, tror jeg, den stygge dialekten sin. Ja, og så masse reklame overalt. Nei, men hvis jeg skulle fly Ryanair, så hadde jeg betalt, lett betalt 10 pund ekstra for nødutgang, for det er god plass. Jeg kan si det til Norwegian. De elsker jo å legge på masse ekstra avgifter, sånn at den ekte prisen ikke er verdt det papiret den er skrevet på en gang. Mm-hmm. De burde jo begynne med det som elsker å tvinge penger utenfor. Ja. Eller som jeg sier, jeg har prøvd å være gentleman noen gang med hun som jeg bor sammen, og så bestilt dette nødutgangssettet her. Mm. Men da blir hun sur, for hun har så mange remedier med seg som hun ikke vil legge opp i hattehylle, eller hva det heter. Jeg tror ikke det heter hattehylle. Overhead cabin. Overhead cabin, ja. Hun vil ha tingene ned. Overhead compartment. Locker? Ja. Mm. Overhead compartment. Compartment. Ja. Kan du ikke bare legge Kato opp i det compartment? Da, for, ja. Alle remediene sine der oppe. Du er gær, Steiner. Jeg prøver bare. Jeg må prøve. Ja. Jeg lov å prøve. Herregud. Du skrev det selv. Jeg skrev det selv. Ja. All right. Spill noe musikk. Jeg spiller noe musikk. Vi skal høre Burn Half. Dette er Choices. Ja, vi får inn utrolig mange viktige saker til desken vår her i dag. Blant annet har vi fått inn saken, hva synes du om at den avdøde metallstjernen Øystein Aarseth, eller Euronymous, kan ende opp på halen på et Norwegian-fly? Og det handler da om Øystein Aarseth, som var spilt i bandet Mayhem, ble drept av Varg Vikernes, med masse knivstikk og greier. Men har han vært, han er jo en avdød fyr, ja, naturlig nok, men at han, har han da vært til inspirasjon for mange i etterkant? Han har kanskje det. Ja, men han, dette death black metal-miljøet er jo litt sånn lukket for de vanlige folka, men ute i verden så er det jo en stor fanskare av denne musikken. Mm. Så det er klart han har en eller annen sånn stor stjerne. Det er noen som har liksom satt i gang dette her, at alle over hele verden skal stemme på han, og han leder faktisk den der havehelt-greiene til Norwegian. Og på andre plass, Trond André Bolle, han orlogskapteinen som ble drept i Afghanistan, og så er det Jens Bjørneboe på tredje. Jens Bjørneboe, er det noen som skriver særoppgave som har nominert han, eller noen særoppgave og fikserte folk? Det kan være litteraturinteresserte, da. Jeg føler at interessen for Jens Bjørneboe gir seg når man fyller 21 år, at da er det ikke lov å like Jens Bjørneboe. Nei, senere enn det. 23 år? Ja, noe sånt, 23-25. For jeg føler det er litt tabu å lese Jens Bjørneboe når man har fylt 23 år. Altså. Ja, nei, men jeg synes ikke det gjør noe. Altså. Det er noe som er opprettholder, men jeg leser Jens Bjørneboe, begynner å like rødvin, røyke pott, for eksempel, og går barebeint i skolegården. Ja. Altså, de har sikkert Bjørneboe som sin favorittforfatter opp gjennom hele livet, sikkert. Jeg synes jo denne avstemningen av hvem som skal være på halen på Disney Norwegian, fordi det er en veldig interessant liten greie. Mm. I forrige uke så gikk jo Norges sureste person, Kristoffer Nilsen, ut og sa at han ikke ville ha bildet av broren sin på halen. Mm. Som jeg, Jukke fordi også. Jukke, fordi jeg kunne godt tenkt meg å fly med. Ja. Fordi Jukke flyer til Bergen, og der skal jeg bare på fest og greier. Ja. Det synes jeg virker kult. Men den surpumpen ville jo ikke være med på det, da. For det var sånn markedskrefter og gid, jeg vil ikke ha noen markedskrefter. Jeg er litt enig, det klær jo ikke Jukke sin stil å være liksom trekkplaster for et stort altså multimilliard konsern som Norwegian er. Men hvorfor ikke er det verre at et konsern eller et firma tjener flere milliarder enn at det tjener bare 50 kroner dagen? Nei, men jeg synes det er på en måte... Det er bra norsk næringsliv som tar vare på norske interesser. Ja, men nå skjønner jeg ingenting. Er det sånn at jeg tror dere, for jeg tenker sånn at de kommer på halen der, det må jo bare være en sånn kul hylleste Jukke, eller han satanisten, eller hvem det er. Og så er det greit, det er jo ikke noe sånn at når jeg bruker min flybillett, så går jeg jo etter den billigste flybilletten. Jeg driter jo i hvem som er på halen. Man gjør jo det, så jeg bare tenker sånn at i forhold til sånn markedskreft, jeg skjønner ikke hva dere tjener på. Nei, det er bare fordi Kristoffer Nilsen er så sur. Ja, han er født sur, ja, men, og har ivaret av surheten sin. Ja. Men jeg er enig at det er jo en markedsføringsjippo fra Norwegian. Ja, det skjønner jeg. Plutselig så blir man
liksom Jokke, en kredibel visekunstner, dratt inn i liksom en kommersiell karusell som han sikkert ikke ville vært med på hvis han hadde vært i livet engang. Det kan godt hende. Ja. Det kan godt hende. Så jeg tviler på at Øystein Aarseth heller ville være på den der forbanna halen. Nei, vi får heller Varg Vikernes da. Han får være på halen på Norwegian Fly. Det er norske helter. Han er dessverre ikke død enda. Nei, for du må være død. Jeg prøvde å nominere oss også, men vi er jo ikke død vi heller. Nei, farken. Nei, så, men ja, jeg er jo litt så skeptisk til å ha en black metal fyr på, jeg synes det er litt enkelt, for det er så mye død involvert, død over alt det dritt, og vi skal drepe. Ja, det er sånn jeg hadde å tenke på død, dette flyet. Ja. Det er altså skjebens ironi at vi skal krasje, på en måte. Ja, på en måte. Så, jeg er ikke så farlig for meg, altså. Om det er Kirsten Flagstad, eller Kirsten Sparbo, eller... Ja, det spiller ingen rolle. Så vidt jeg vet. Nei, men hun kommer nok til å få sitt eget flygning, Kirsten Sparbo også. Ja, håper og Kari Svensson flyr som også. Jeg må gjerne si at hvis Norwegian vil, og de kommer sikkert til å påvirke denne voten her også, fordi jeg tror neppe de kommer til å ha Øystein Aarseth på flyene sine, så tror jeg de kommer til å manipulere litt. Tror han André Bolle fikk masse stemmer på slutten der. Jeg tror ikke han foreldre, det blir forkontrollert. Jens Bjørnebo da. Ja, Jens Bjørnebo kan få. Men jeg synes at det norske kjendiser som ligger på sitt siste da, og ikke er helt i toppform, og som føler selv at de har vært inspirasjon for det norske folk, kunne bare lagt igjen en lapp på nattbordet sitt og sagt at det smelter gjerne meg opp på halen på et Norwegian-fly. Ja, altså. Sånn at så vet vi det, så vet vi hvor, ja, det har de tatt stilling til det, liksom. Ikke sant. Så slipper vi debatten. Ta det med i, liksom, testamentet ditt, og skriver liksom sånn, jeg vil ikke krysse her, liksom. Jeg vil ikke være med på et Norwegian-fly når jeg dør. Ja. Men altså, da er det to av tre vil fly med Øystein Aarseth fly til Norwegian. Ja, jeg kommer nok ikke til å fly med det. Så du sier sånn, nei takk, jeg border ikke dette flyet før dere har skrapt av med flyvertinneneglene deres bildet av Øystein Aarseth. Ja, jeg mener du lager så mye trøbbel for deg selv. Du vil si at du ikke vil det, for jeg mener så skal du dra til TV. Jeg tror ikke det blir en bekymring, for jeg tror Norwegian klarer å rydde opp det. For de vil ikke ha black metal-stjerner på halerordene sine. Jeg kan gå over til et ny affair. Ja. Og det er fra Påske Nils. Hei, Påske. Påske Nils, han er i påskemodus allerede, da, Nils. Ja, men han heter Kjell. Påskekjell? Ja, for du kan jo ikke lure noen her ved å skrive noe annet, for vi ser jo hva e-postadressen din er. Bortsett fra hun som skrev Rigoberta min 7. Ja, og hun hadde e-postadresse selvfølgelig, rigoberta@nobel.com. Det var min humor, det likte jeg. Han har i hvert fall skrevet med henvisning til saken om han som publiserte nakenbilder av Scarlett Johansson. Han har jo nå blitt tatt for dette. Og hans spørsmål da, Kjell eller Påske Nils, det velger man selv. Hvis dere hadde fått fatt i nakenbilder av en vakker, kjent dame. Mm. Vil dere da spredde dem, eller beholde dem privat? Dere kunne da bli kjent som de som har nakenbildene, og bare vise dem frem til utvalgte personer, altså på selskap, narspill og så videre. Mm. Kan jeg bare si en liten fun fact om han som hadde lest det på nettet, at han som hadde distribuert de Scarlett Johansson-bildene og flere andre kjendiser. Det er en sak som opptatt deg, Merke. Yes. Det er mer bildene da enn selve saken. Men det var bare det at han... Han kjeder seg sånn på jobb. Han jobbet på et prestekontor, så han satt og kjeder seg sånn der. Og der hadde han da begynt i sin kjedsommelighet. Var han selv prest? Nei, det fikk jeg ikke inntrykk av. Mer kateket-type. Hørte klokker? Ja, klokker kan han være. Men jeg ville nok... Jeg hadde hatt problemer med hvis jeg da... Jeg hadde bilder, la oss si, av Kirsti Sparbo. Ja. Og så skulle... Kan vi bruke noen som folk i målgruppen vet for meg? Ja, ok. Altså bare ikke kvarulere. Ingrid Olava. Ingrid Olava. Ingrid Olava. Jeg har grisete nakenbilder av Ingrid Olava. Har du? Det kan hende. Og da, hvis jeg forteller at jeg har de, men ikke gir de fra meg, så vil jeg få mange tilbud om penger, for eksempel, som noen som da vil trykke bildene og publisere de. Mm. Og da hadde jeg hatt problemer med å ta imot penger for å selge bilder av en naken Ingrid Olava. Mm. Ja. For det andre er jo at det andre måten du kan gjøre det på, det er jo bare å ikke lage en sånn Rigoberta min kjør mailadresse, og så sender du de til... Du ser ut som det er Nobelprisvinner og deler nakenbilder av Ingrid Olava. Ja, jeg skjønner at det er problematisk. Så får Rigoberta all PC for det grann der. Eller æren, eventuelt. Men hvem er det? Altså, det er jo ingen norske medier som ville trykket nakenbilder av Ingrid Olav. VG hadde, og Dagblad hadde gjort det. Nei, det tror jeg ikke de hadde gjort, altså. Jeg har sett nakenbilder av mange norske kjendiser, jeg som har mistet både mobiler og datamaskiner. Ja. Og jeg har ikke sett de, hei Kåre. Hei Kjetil, hei alle dere andre. Kjetil. Ja, det er en lang historie. Stokka? Eller historien i seg selv er lang. Men i hvert fall, så har jeg aldri sett de i avisen, eller i sladepressen. Nei.
for det blir for grovt. Nei, for sånn å sitte på det ene bildet der selv, og så spre det ut gjennom mail og alt det samme sånn, der er jeg alt for paranoid på nettet, altså. Ja, jeg tenker at det her finner meg. For du vet ikke hvordan IP-adressen egentlig fungerer. Nei, ikke heller. Jeg er veldig redd for IP-adressen. Har man en fast IP-adresse hele livet? Jeg vet ikke. Så jeg vil ikke spredde det. Jeg ville holdt det, og så viser dem på narspill, men ikke sendt det til noen annen telefon, for da har jeg på en måte mistet det. Vil du ha mer, eller vil du ha mer musikk? Vi kan ta en til. Ja, jeg tar en fra Eilalalala. Hei, Eilalalala. Hva mener dere om at Erik Solheim ble kastet ut av regjeringen før helgen? Ja, det var trist, det virker trist. Ja, veldig trist. Jeg vet ikke hva jeg mener om det. Hvis Lysbakken synes, altså Lysbakken synes at det er lurt, da støtter jeg selvfølgelig Lysbakken 100%. Men det var jo... Jeg har bare fått inn... politikkens tenåringer har kommet inn nå. Ja. Og jeg synes det er... Jeg blir redd når folk som er yngre enn meg skal drive og styre og stelle. Jeg liker det ikke på noen som helst måte. For du kunne ikke bare bytte ut noen av de gamlingene og fått noen nye inn i Tora også? Osland, eller hva hun heter, de kunne jo bare bytte ut Tore Osland. Eriksson har jo erfaring og nettverk. Jeg vil si at mange snakket jo om at han på en måte, det var en ny generasjon, skulle ta over partiet, men det man ikke tenker på er at i det at han da bytter ut alle disse ministerne, så får han jo tilbake den makten han måtte gi fra seg, da han måtte gi fra seg ministervervet. Ja. For nå er jo han marionettemesteren over disse tre nye broilerne. Ja. Master of Puppets. Rett og slett. Så jeg synes det var noe det lureste han har gjort, og noe det sikkert det døveste Erik Solheim har opplevd. Ja, jeg så det påklister av spillet han hadde i Dagsrevyen. Jeg synes det er veldig spennende, og det er bare å ringe hvis de trenger noe info fra meg. Ja. Tenk deg for å liksom glatte over. Det er det falske smil jeg har sett. Men jeg synes han burde begynne i First House, jeg, sammen med de andre avgåtte politikerne. Jeg tror, ja, men ikke bare Arbeiderpartifolk som er der. Ja, jeg tror han hadde fått tilbud også. Det var fullt mulighet for alle folk å prøve seg der, altså. Akkurat. Ja, jeg har lyst til å begynne i First House. Jeg føler ikke at jeg har den tyngden. Jeg har jo masse erfaring fra media. Nettverk, du kan sikkert være med å påvirke du og lobbe og være megaflink til det. Åh, det har vært gøy. Åh, jeg begynner lobbybransjen, please. Ja, ja. First House, hører dere på. Åh, gi oss et jobb til Buda. Jeg tror sikkert på podcasten, tror jeg. Ja. Dette er Electric City med Bittersweet. Dette er radioresepsjonen på P3. P3. Lissy med When I'm Alone her i RR på P3. Ditt favoritt formiddags- og ettermiddagsprogram her på P3. Og Bjarte har akkurat vært ute og hentet to kopper kaffe og en kopp med kokende varmt vann til sin Earl Grey Tea. Yes. Og vi, Tore og jeg, drikker kaffe. Ja, vi er litt morskere enn Bjarte, for Bjarte han elsker jo britisk kultur. Ja. Teppe på gulvet og te og sukker og sånne ting. Ja. Men jeg må si, du er det som går med joggesko på teppene dine hjemme? Jeg har ikke teppet. Jo, jeg har faktisk nettopp kjøpt et nytt teppe. Ja. Det ser du, nytt teppe nå igjen. Nytt teppe nå igjen. Du kjøper teppe tid og ut i den. Nei, men det er en ting som jeg ikke gjør som engelskmenn gjør, det er som å si å gå inne på joggesko, eller gå inn på sko. Med joggesko, ja, som engelskmenn ofte gjør. For du går ikke på joggesko, gjør du? Selv om det på en måte kan føles sånn, selv om man har det i dag. Ja, skjønner. Ja. Men jeg glemte å si en ting i siste 24 dag, hvis det er lov å si det, men jeg kjøpte skinnsofa i går. Stopp. Hva er det du snakket om i siste 24 dag? At du hadde sett noen traktorer ute i gata, og så har du kjøpt en ny skinnsofa. Hvorfor fortalte du ikke det? Hvorfor prøvde du å holde det hemmelig? Nei, jeg er så strenge noen ganger med at det får bare lov å fortelle en ting eller to ting. Nei, når du har kjøpt skinnsofa! Skinnsofa er jo det, noe av det viktigste en person kan gå gjennom i livet sitt, er å kjøpe en ny skinnsofa. Sant nok. Greiene var at, skal jeg si noe med utdype, eller skal jeg bare si det? Hva slags farge for det første? Svart, og så en gammel skitt, noe dansk designer-skitt som hun som jeg bor sammen med fant på Finn.no. Men da sa jeg at, så spurte jeg, skal vi kjøpe den, kan vi kjøpe den? Så sa jeg, ja, kjøp den du, men på, det er bare et aber. Det er ikke lov å sitte naken inn. Nei, det første jeg sa var bare sjekk at det ikke er sånn... Rumpeflekker. Ja, rumpe og sædflekker, for det er panikk for... Ja, men, så, Bjørk heter den. Det sa jeg. Og så sa jeg at jeg kan ikke være med å hente den. Fordi, du er mann i huset. Jeg er utkjent der. Så nå sa det var helt greit. For at jeg sa jeg vil ikke gå der og være sånn D-kjendis. Og så leser du på Twitter etterpå. Ja. Bjarte var kjøpt. Det var så stor. Ja, men jeg har vært med henne og kjøpt brukt sofa tidligere. Og da skjedde akkurat det. Hva skjedde da? Hva sto det i Twitter? Nei, det sto en eller annen plass at jeg hadde vært og kjøpt... Skinnstol da, kanskje? Nei, det var en vanlig.
veldig sånn gammel IKEA-greie som vi hadde egentlig lik, ja, men hun ville ha nye puter. Rar historie. Rar historie. Gammel. Ja, og da skrev hun på Twitter, Bjørte Kjøsse har kjøpt puter. Det er jo flaut da. Ja, det er mega flaut, synes jeg da. På, etter at jeg hadde vært på byen på lørdag, sammen med dere, ja, så var det noen som så meg på McDonald's på vei hjem, og twitteret da at jeg hadde kjøpt 2 doble cheeseburgere, ikke bare én. Var det riktig? Det var helt riktig. Men altså, jeg virker som folk er veldig opptatt av at man ikke vil bli overvåket av Big Brother, og at myndighetene ikke setter opp kamera rundt omkring og sånn, og så er det liksom rett på Twitter. Alt Twitter skal liksom dele... alt lov! Det er vel alt. Det man ikke skjønte, eller det George Orwell ikke skjønte, var at det var ikke myndighetene som er storebror, men det er alle. Ja. Det er alle! Ja. Alle er dine storebrødre. Ja, det er sånn det litt guffent det der, altså. Ja. Jeg må si en ting. Jeg kjøpte også en ny skinnsofa for et par uker siden. Hva? Hva er det du snakker om? Har du kjøpt ny skinnsofa, du også, uten å fortelle det her på radio? Hva er det som skjer? Jeg valgte å kjøpe helt splitter ny, så det slipper det problemet. Tore var hos meg, jeg kjøpte skinnsofa i går. Ja, men hvis du kjøpte den på Scheider eller Italian House, eller hvor faen kan du kjøpt den, så er det sånn, Tore, jeg er hos oss, jeg bare solgte den. Det kunne helt fint skjedd, men det gikk bra. Det har gått upaktet hen. Så to skinnsofaer inn i redaksjonen uten at noen har fått høre om det. Det viser jo at vi prøver å holde privat litt skjermet. Har du ikke merket at vi har gått svangere med hver vår historie om nye skinnsofa? Har du ikke merket det litt på oss? Det er boblet i skinnet, for å si det sånn. Jeg merket at det var et eller annet, men at det skulle være nye skinnsofa, det visste jeg ikke. Nei, skinn er utrolig bra. Ja, det visste jeg. Men nå kommer jo den varme sesongen, og da å sitte i, for eksempel i trusa, i en skinnsofa, ja, det kan være litt ubehagelig. Jeg sitter ikke i sofaen i trusa. Nei. Jeg sitter ikke i sofaen. Ja, det har vel vært en annen sofa, kanskje. Det har skjedd, Ok, vi skal ta siste runde med Current Affairs om ikke så mange minuttene, og så skal vi også ha Radioen er din i dag. I dag er det moro, det er jeg som står ansvarlig i dag, og det er ny vri, og jeg tror det kan bli artigere enn noensinne. Ja, og så skal vi også ha dagen i dag ved deg, Bjarte Perl Kjøsse. Hva skjedde på denne dagen? Ja, lite, men litt har jeg. Veldig bra. Ja, lite, men litt har du. Lite, men litt har du. Veldig bra. Vi skal lytte til verdens mest usympatiske rapartist, nemlig Little Wayne. Han har med seg Drake, som jeg tror er litt hyggeligere. Dette her er She Will. P3. Dette er radioresepsjonen. Det var nevemagneten Lil Wayne sammen med den noe mer sympatiske rapperen og hiphopperen Drake med She Will her i RR på P3. Og vi sa innledningsvis at vi skulle ta flere Current Affairs-saker, men det har vi rett og slett ikke tid til. Jeg skal ta med en siste kort liten sak, og det er at Mo IL og Utskarpen i fjor bestemte seg for å samarbeide om et jentelag i fotball, fikk jentene selv bestemme draktfargen, og de gikk altså for lilla, disse jentene. Mo IL gikk for lilla drakter, og det klær de veldig, veldig godt, så gratulerer med det. Og fra Rana Blad, takk for den opplysningen. Har du sett bildet av de også? Ja. Er det bildet av de også? Det er bildet av de også. Men er det tettsittende lykere? Jeg tror de er for unge til at det er noe interessant for deg at de drakner tettsittende. Men kan du si at radioresepsjonen også denne sesongen gikk for lilla t-skjorter? Ja. Det har vi gjort. Ja, så det er årets farge tydeligvis. Absolutt. Det har vi da tatt høyde for og sett hva de store motorhusene i Milano, New York, London og Paris. Og så har vi også sett hva Mo IL har gjort. Mo IL er viktig. Da skal vi til dagen i dette dag. P3. Hei, og hjertelig velkommen til dagen i dag. Mitt navn er Bjarte Kjøstheim. Med meg i studio har jeg brødrene Sagen. Velkommen. Tusen hjertelig takk for at du fikk lov å komme. Okay. Ja. Men det kan jo komme nye lyttere til, sier man alltid i de andre store kommersielle radiokanalene. Hallo til dere. Hallo til deres nye lyttere. Det er 27. mars. Det er, ja, det er det. Det er 87. dagen i året. Det er så mange dager. Ja, det er sykt. Men jeg kommer ikke til å si hvor mange dager dere er igjen. Er det sant? Nei, kommer ikke til å gjøre det. Navnet dag i dag har Rudolf og Rudi. Hei! Ja. Rudi. Kjenner bare et regnstyr som heter Rudolf. Ja. Rudi, det er noe et eller annet, noe burning og noe, skjønner du meg? Det er noe harri med Rudi. Det er litt sånn harri i navnet, ja. Rudi, ja. Det er helt glemt. Ja, det kjenner ingen. Litt om tingene som har skjedd på denne dagen i historien. Det har ikke skjedd så veldig mye, egentlig. Det var mye kjedelig, men et par ting... Selv inn på en bedre måte. Ja, masse spennende, men du får ikke høre om det i denne posten. Men noe av det får du høre. Altså, i 27. mars 2008 så passerer Wikipedia 10 millioner artikler. Er det det mest interessante? Nei, men jeg tenker, der og da så tenkte jeg, det er jo ikke så spennende, men det som fikk meg til å tenke, det var da, det var i 2008. Nå skriver vi 2012. Tenk så mange artikler der er i dag. Hvor mange artikler tror du det er i dag? Hvis du skulle gjette. 13 millioner. Jeg tror det er mye mer. Ja, okay. Hvor mye var det i 2008? 10 millioner artikler. Jeg tror det er 15 millioner artikler.
Jeg tror det er 18 millioner artikler. Mer spennende enn dette blir jo ikke at vi gjetter på hvor mange artikler det er på Wikipedia her i dag. Hvor mange nettsider tror du det finnes i verden? Tror du det finnes... Ok, spørsmål. Tror du det finnes flere nettsteder i verden enn det finnes trær i Norge? Ja, det tror jeg det. Ja, tror du det? Ja. Du vet hva, det var vanskelig. Ja, tusen takk. Jeg elsker når folk komplementerer meg med vanskelighet. Det finnes flere... Nei, jeg tror det finnes flere nettsider. Det tror jeg også. Altså, hvis du tenker på at vg.no/rampelys/en eller annen fyr slått ned på byen... Nei, ikke hver side kan vi ikke ha. Vi må ha nettsted. Nei, da tror jeg det er flere trær i Norge enn det er nettsider. Tror du det, ja? Nei, jeg bifaller, ja. Mm. Vi har tidligere i sendingen snakket om jetjagere i 1994. 27. mars. Så har Eurofighter Typhoon, eller Typhoon, som noen sier, sin jomfru-tur. Jomfru? Ja. Nei. Men så, det må jo være utrolig nervepirrende for testpiloten da. Det har jeg også alltid tenkt, at det er liksom første turen man har. Men det er noe sånn Discovery-program om sånne ting, at de følger sånne fly fra tegneblokken til de flyr. Ja, ja jeg så da de skulle teste fly Airbus A380. Ja, det er det den megasvære? Den megasvære, og da satt altså noen testpiloter inne i kokpiten med fallskjerm på ryggen. Oh. Da tenkte jeg, da lykker dere å hoppe ut av det flyet før du dundrer i bakken. Men er det ikke det flyet din nok så tidlig i karrieren flyr rett ut i en skog, og så lander det, og så, pff, så går det i luften? Ja, det tror jeg det flyet da. Ja. Jeg husker ikke, det var fordi det var en teknisk greie i de instrumentene der. Vi beklager teknisk feil. Ja, rett og slett. Ja. Ellers, en veldig trist ting, det er at i 27. mars 1980, boligplattformen Alexander Kielland kantrer og 123 mennesker. Nei, det var en boligplattform. Ja, så det heter boligplattform? Ja, det er boligplattform. Ja, ja, det var bare bolig? Ja, det var bare bolig. Ja, det var det som var greien. Altså, de folk satt jo på kino og holdt på masse greier. Hva sa du? Sånn. Nei, det vet jeg ikke noe om. Nei. Det er så grusom den dagen de har vært for... Ja, det var veldig... Og jeg husker det spesielt godt, for min far, vi bodde på Ranebæk. Kunne du se det med det blåttøy? Nei, det kunne vi jo absolutt ikke, men at det er sånn prester, som blir jo veldig ofte oppringt og sånn. Du ble farlig oppringt? Ja, det er absolutt. Pårørende og sånn? Ja, noe sånt. Tror du når du ringte han, og så sa det jeg var ulykke på boligplattformen, og sånn, kjennet han sa, du mener vel bordet? Nei. Jeg tror han prøver å lytte. Jeg tror faren til Bjørk er ganske god til å lytte. Ja, han er bedre lytter enn meg, kanskje. Ja. Det er meg også. Det er ja, nok om det. Nå så til noen som har bursdag i dag. Anne Satterland, norsk komiker. Anne Katterland, altså født 1972, har bursdag i dag. Hun er da 40 år. Så du sier gratulerer da? Ja, Anne Satterland. Ja, det er jeg. Quentin Tarantino, amerikansk filmskaper og skuespiller. Han blir 50 år neste år. 50 år neste år? Ja, det er sykt, ja. Jeg gleder meg. Ja. Om et år så blir Quentin Tarantino 50 år. Ja, men noter det i almanakken, og så send en gratulasjon på Twitter. Jeg har ikke fått den, jeg har ikke 2013 enda. Nei, det kan man jo ikke. Nei, for du bruker ikke mobilen. Nei, takk. Nei. Ellers så kan jeg ta med også at Tony Banks, britisk musiker, keyboardist i Genesis, han har også bursdag i dag, født 1950. Okay. Ja. Okay. Takk for meg. Bare hyggelig. Bra, dagen i dag er tilbake igjen i morgen. Men det vi snakker om i lunsjen, dagen i dag ved Bjarte Perl Kjøstheim, ja, kanskje folk er ferdige med lunsjen sin nå. Snakk om det til middag da. Ja, du kan snakke om det til middag. Jeg beklager nå. Du fyller ut forspill, jeg skjønner du, prof. Jeg skjønner, ja. Coldplay er dette. Every teardrop is out. Ja, klarte ikke det da. P3. Dette er radioresepsjonen. P3. T3. Hei, og hjertelig velkommen til Radio Nardin. Ja. Mitt navn er Tore Sagen. Tore, du tror du bare kan gjenta alt samme hele tiden, og så... Det er vanlig. Du er ikke sur, Bass. Jeg blir litt sur. Jeg heter Bjørte Kjøstheim, velkommen til Dagen i dag. Hei, jeg heter Tore Sagen, velkommen til Radio Nardin. Men jeg har sagt bare, hei, velkommen til Radio Nardin. Jeg har sagt det før til deg, Steiner, at meg og Tore er jo ikke programledere. Og det er så moro for dere. Ja, det er litt kjempemoro. Hei, velkommen. Det en programleder gjør er å prøve å gjøre litt forskjellig hver gang, da. Ja. I hvert fall, hjertelig velkommen hit. Jeg skal lose dere gjennom. Hjertelig slutt los, dritt. Slutt å los. Jeg kan ikke slutte å lose. Det kan jeg ikke gjøre. Los gjerne, men bruk et annet ord. Ja, ok, lede da. Jeg skal lede dere gjennom de neste 3-5 minutterne. Radioen er din er jo en konkurranse som ligner veldig på Idol eller Norske Talentiader eller lignende konkurranser, hvor man da skal synge en sang, og den som synger best, den vinner, slipper å bli skutt.
mot slutten av sendingen. Jeg er jo en stor fan av underholdningskonseptet The Voice, som går på TV 2 nå. Som handler i utgangspunktet om at man skal finne en god stemme, og så skal man dyrke det talentet. Forrige gang jeg så på dette, som var da i helgen, så var det da en konkurranse mellom to personer. De konkurrerte altså om å gå videre, men de skulle synge sangen sammen. Ja, det så jeg, det så jeg. Ja, og det skal dere også få lov å gjøre i dag. Er det vrien? Det er vrien. Dere skal synge annenhver linje av Bohemian Rhapsody. Så gøy. Ja, men skal du sitte med ryggen til og gjette hvem av oss som synger? Nei, vi har kommet forbi de innledende rundene. Så det er ikke så farlig. Og så må dere bli litt enige om Galileo, Galileo og det greiene der. Figaro, Figaro. Ja, det er veldig... Altså, når jeg har lest teksten, så får jeg frysninger på ryggen av hvor flaut det er å lese de ordene som er i den teksten. Men vi må jo... Dere kan snakke litt sammen, bli litt enige. Jeg tror det var sånn at de to hver sin linje omtrent fra start av. For det tror jeg er det gøyeste. Ja, det tror jeg også. I stedet for å ta ett vers. Men på Galileo, Galileo, der må dere... For der er det, de er på samme linje. Så da må noen si Galileo, så må noen andre svare Galileo. Kan ikke du Galileo tar vi også andre hver sånn at du begynner med Galileo så Men vi må Bjarte har foreløpig fått veldig gode anmerkninger i morgen for at han er entusiastisk. Men jeg tror kanskje det er lurt at vi begynner på vers nummer to for å få med da den Galileo Galileo-greiene. Men kan ikke bare ta første vers og gå rett på bare synes det der Mama Just Killed The Man, det er såpass kjent at det er noe folk jeg har allerede tatt bort den aller første delen som er, på en måte er den aller rolig. Okay. Men så ta første vers, og så går vi rett på Galileo-greiene. Vil du begynne? Og pass på tempo her. Jeg vil ikke ha noen økning i tempo. Å, dette blir så langt. Ja, det blir ikke langt, det blir kjempeunderholdende. Er det jeg som begynner på den første på refrenget, eller? Ja, det kan godt være. Det kan godt være. Du begynner på den første, steina der. Og så begynner du på steina på toppen. Greit. Okay. En ting til som jeg må si som dommer er at hvis, jo da, vi har masse tid. Hvis jeg hører tullestemme, så må dere begynne på nytt igjen. Oh, ja, så det er jo litt strengt det her. Hva heter dere? Steinar. Hva heter du? Bjarte. Hva skal dere synge for oss? Vi skal synge en sang av Queen. Som heter Bohemian Rhapsody. Vær så god, radioen er deres. Mama just killed a man. Put a gun against his head. Pull the trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. But now I'm gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow. Carry on, carry on. As if nothing really matters. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, in the fandango. Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Galileo Figaro. Magnifico. Just a poor boy, never loves me. He's just a poor boy from a poor family. Spare him, spare him from his monstrosity. Easy go. Will you let me go? Bismillah! No, we will not let you go. Let me go. Bismillah, we will not let you go. Let him go. Bismillah, we will not let you go. Let me go. We will not let you go. Let me go. We will not let you go. Let me go. Let me go. No, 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 no. Mamma mia. Mamma mia. Mamma mia, let me go. Belzebub has a devil put aside for me. For me. For me. For me. For me. Fy søren. Entusiasmen var det ikke noe i veien med. Det fløste jeg har vært med på. Det var ordentlig. Det var gøy. Ja, det var en kul opplevelse. Og jeg skal si, det jeg vil si, når man er to på denne måten, så får man en slags et forhold til dere begge samtidig. Og jeg synes... Jeg synes samspillet dere mellom, dere har to veldig forskjellige kvaliteter når det kommer til sangstemme og innlevelse, men jeg vil si at begge vant. Det betyr at begge må skyte hverandre i gledesrus. Ja, men det gjør jeg. Jeg er med på det. Takk for samarbeidet. Takk for samarbeidet. Søren utrolig bra gjort, altså. Tusen takk. Ja. Belzebub, jeg var ikke klar at det ble sagt. Nei, det var en masse ord der som jeg trodde kunne, men det var helt annerledes. Ja, fandango. Du, det er fandango, liksom. Dette er radioresepsjonen på P3. Oh yeah!
Alicia Keys. Det er sånn, sånn driver ikke jeg egentlig med. Alicia Keys var dette. Det er Odin Jensenius måten å si det på. Unnskyld. Alicia Keys var det med Try Sleeping With A Broken Heart. Det er ikke alltid så lett. Jeg er så opprømt nå. Jeg er så glad og fornøyd. Ja, samme her. Samarbeidet mellom deg og meg, Bjørte, var så utrolig gøy. Dere minner meg om to elever fra danseskolen Bordar, som akkurat har vært med på deres første oppsetning, og det gikk ordentlig bra. Stående applaus for alle foreldrene. Ja. Oh. Oh. Bare skyt meg i, jeg gleder meg nesten. Ja, du må juble, Bjørn. Ja. Yes, jippie, jippie, jippie. Det er best å kjøre noe. Jeg kan nærme. Fy søren, vi har gått inn i en ny fase med radioresepsjonen, en sånn gladkristen variant. Ja, dette ga mer smak. Jeg håper at vår glede noen ganger smitter over på dere som hører på også. Det er vårt største ønske. Takk for at du hørte på i dag, og takk for at du kanskje har sendt inn en tekstmelding eller en e-post til oss. Vi setter veldig pris på det. Tusen takk. Etter oss kommer popsalongen med Aisha. Hei, Aisha. Hei, Aisha. Og vi runder av med Maria Mena og You're the Only One. Ha det! Ha det! Ha det! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.